Fugla Ekstra presenteres av DNB. Hei alle sammen, velkommen til årets nest siste Fugla Ekstra før årets nest siste hjemmekamp. Og Marius Lundemo, det kanskje like greit når vi ser rundt oss. Ja, absolutt. Jeg håper det regnet tar det her over helgen, men akkurat nå ser det ikke bra ut her. Akkurat nå er det vinter, men det er meldt regn til helgen, Paul, så da blir det vel sikkert greie spilleforhold når Haugesund kommer på besøk. Ja, gresset tar det. Så blir det jo litt mer sånn depressivt når man i utgangspunktet ikke har så voldsomt mye å spille for, og ser at slapsen ligger over banen, men når den blir grønn, så tror jeg det kribler i bena til guttene. Ja, vi hadde ikke så veldig mye egentlig å spille for, kanskje heller mot Vålerenga forrige hjemmekamp, men det var jo en ordentlig match og opplevelse det, Marius. Ja, absolutt. Det er alltid noe å spille for mot Vålerenga, da. Spesielt med de omstendighetene som har vært nå i år, så det er ikke vanskelig å motivere seg til en sånn kamp, hvertfall ikke når rammene er som de er, og det er en kul opplevelse. Det er solgt ganske mye billetter mot Haugesund nå, for det er via LSK-kampen, eller kronekampen om du vil, der næringslivet bidrar med et kronebeløp per tilskuer, og vi nærmer oss faktisk 6000 mot Haugesund. Kretsmesterne skal også ut på banen og få heder og ære og motta applaus, så det blir fint. Haugesund er vel ikke helt redda enda, de har 30 poeng, så de har kanskje litt mer å spille for, Marius. Ja, det kan du vel si, men vi går ut på de siste fire matchene for å... Ja, nei, jeg kan ikke si det at vi skal vinne alle fire da, tydeligvis, det blir feil, men mitt hodet så tenker jeg det. Så vi er jo fotballspillere, det er det vi lever av, så vi er fullt motivert og... Ja, motiverte til å forhåpentligvis varme de som kommer og ser på litt grann, med god fotball og en seier. Ja, for det å vinne fotballkamper er jo like gøy uavhengig av tabellen sånn der og da, er ikke det, Paul? Ja, og så er det jo litt sånn mot slutten av en sesong at det legger litt føringer for neste år. Med, når du møter opp igjen i å starte preseason og du vet at du avslutter med, la oss si, fire seier, så gir det en helt annen inngang. Det er ikke å komme unna. Vi skal bite litt mer på den karamellen mot Vålerenga, Marius. Du har jo spilt noen av disse oppgjørene før også. Hvordan var opplevelsen for din del nå sist? Nei, altså, jeg merker jo at det er en annen ramme rundt Derby enn da jeg var her for 8 år siden eller hva der. Merker bare hele oppringen hele uka, og spesielt stemningen på matchen, da, at det betyr veldig mye for alle i klubben her i byen, og det var for å vinne såpass komfortabelt som gjorde, så var det veldig godt, altså. Var det. Du har spilt mange store, kule kamper i norsk fotball, du, Paul. Men det som skjer når Vålerenga møter Lillestrøm, eller Lillestrøm møter Vålerenga, er det det heftigste? Ja, det er det, uten tvil. For det er ganske sånn likestilt størrelse på supportergrupperinga. Begge to leirer er sånn i positiv fortegn gal nok til at det blir veldig bra kok. Og det er såpass kort vei at det er det derby, eller det er enkelkampene i norsk fotball, det er mest liv rundt. Det tror jeg man kan diskutere, eller? Paul spilte sammen med Marius i Rosenborg for noen år siden. Marius slo jo gjennom i Lillestrøm i, når jeg tenker, er det 14, ja. Det er 9 år siden faktisk, det nå, ja. Lenge siden, for meg. Og så var det en tur på Kypros, og så kom du tilbake da i fjor høst, eller på sensommeren, og så har det vært mye skader, Marius. Hvordan vil du selv oppsummere de siste årene av karrieren din, og hvordan du føler det akkurat nå? Altså, med Kypros-årene, eller med... Ta gjerne med det du føler for. Ja, altså, på Kypros var det kjempefint. Ja. Varmere enn her, sier. Varmere enn her, det så ikke sånn ut i november der. Så, nei, det var en utrolig kul opplevelse det. Så å få vært der i 2 år er jeg veldig, veldig glad for. Og så har ikke returen her blitt som jeg håpet på personlig i deltatt. Vært mye skader og mye rusk. Og det er litt sånn, når man har spilt lite fotball de siste årene, så bruker man litt lenger tid på å komme i form enn man normalt sett gjør også, så nei, den siste tiden har jeg følt meg fin og fått litt mer spiltid og sånt, så det er positivt, men jeg har ikke blitt i nærheten som jeg hadde sett for meg da jeg kom, så håper jeg at jeg får rettet opp i det.
Ja, og det ser ut som du nå begynner å finne tilbake til ditt gamle jeg, ettersom du har fått sluppet skadene i det siste og fått litt mer spilletid. Da. Du er jo da født i, når jeg tenker høyt igjen, 1994, er du ikke det? Så du er jo bare 29 år, så du bør jo egentlig ha dine beste år foran deg. Ja, ja, så er det er en del kamper jeg har ikke har spilt, da. Så jeg føler jeg har mange i banken som jeg kan plukke ut når jeg er 33, 34, 35, så forhåpentligvis kan jeg holde på lenge. Jeg er veldig motivert, og jeg føler at jeg fortsatt har det, så det er bare å holde seg frisk, egentlig. Vi har ikke fått sett da så mye av Marius i den perioden her som vi gjorde det sist, men du som da har spilt sammen med tidligere, Paul, hvilke egenskaper er det Lundemo har som LSK trenger når han er spillerklar, altså fit og skadefri og i form? Et godt bilde på er jo kampen mot Enga. I den perioden kanskje Vålerenga var i ferd med å få et lite grep over kampen før 2-0, så kom det jo Marius bytta inn, og vipps, så fikk Lillestrøm fullstendig kontroll på kampen. Han er jo Når han er i form, så er han en sånn som kontrollerer en midtbane, og en temposetter, og i tillegg til at han har en sånn fantastisk fysikk da, til å være midtbanespillere, både rask og stor, og har et veldig radius i spillet sitt, så han kontrollerer en midtbane, og det gjorde han mot Enga, og kampen satt seg etter det, og derfra ut, så var det ikke noe tvil om hvilken lag som skulle vinne. Ja, jeg er jo med på. Takk for det, på. Ja, ikke sant? Det er du som da prøvde å kontrollere mot Bodø Glimt, ble ikke like. Nei, jeg hoppet bok over den, men jeg kan mulig at den lager. Men for å ta litt om Bodø Glimt-kampen, så er det jo årets seriemester. Det er vel ikke noe bombe å utrope dem til det. Hvordan synes du det var der oppe, Marius? Nei, det er en litt annen opplevelse enn i egentlig alle andre kamper. Sånn, du møter et lag som er veldig tro mot sin egen spillestil, og når de får det til å fungere, så blir man fryktelig mye løpende mellom. Så jeg har nok, jeg tror faktisk aldri har løpt så mye som jeg har gjort i den kampen der. Og det viser jo på for så vidt at fysikken er bra nå, at jeg kan løpe så mye, men det er kjedelig når det blir sånn. Det er ikke det jeg liker best mot fotball, løpe mellom ball. Så det var utrolig tøft. Men vi har vært der oppe de siste årene, og jeg synes man leverer jo en anstendig kamp, selv om det blir jo knapt nok et hederlig tap sånn totalt sett, så synes jeg på en måte at man var ikke, følte seg ikke helt sjansløs ut på der allikevel. Nei, man skjemmer seg ikke ut, det gjør man ikke, men det er ganske klart hvilket lag som er det beste laget på banen. Og så er jo sånn at det er mulig, man har situasjoner i boks, på dødball, og sånn, en god del nesten farligheter, men føler fortsatt at i den kampen at Bodø Glimt er mer massiv, og litt sånn som Marius inn på, man bruker veldig mye krefter på det som er mentalt utslittende, det å springe etter ballen. Det er veldig lett å springe hvis du har ballen i beina, eller at du alltid gjør noe som gir deg positiv bekreftelse mentalt, men når du hele tiden føler at du kanskje er litt på etterskudd, så suger det både livsgnist og krefter ut av. Det har vært en sesong med store utskiftninger da, det er jo vi kan jo ramse opp siden vintervinduet i fjor, altså Khan Karin, Ifeanyi Matthew, Igo Ogbu, Paul André Helland, Tom Pettersson, Colin Røsler, Magnus Knudsen, Akur Adams, Ulrik Mathisen, Tobias Svensen, Vetle Dragsnes, har jeg glemt noen? Kanskje ikke, men det var for mange. Ja. Det var mange som har forsvunnet. Ja. Hvis du skal vurdere sånn sesongen sett under ett med tanke på de store utskiftningene som har vært, er det sånn ok totalt sett, eller hva vil du si selv? Ja. Og trener som forsvant under sesongen også. Ja, selvfølgelig. Altså, det har skjedd mye, men sånn, jeg er ikke så opptatt av å finne unnskyldninger sånn sett. Jeg føler vi har hatt et lag som har kunnet gjort det hakket bedre enn det vi har fått til, og målet var jo å kjempe om medalje, så har det selvfølgelig skjedd mye, men jeg føler ok er kanskje beskrevende. Nå er det jo noen spillere som ikke har kontrakt neste år, deriblant Marius Lundemo, deriblant Gjermund Aasen og Espen Garnås i hvert fall, mulig jeg også. Philip Slørdal har vel heller ikke avtale neste år. Hvis du skal ta på deg litt vurderingshatten selv i forhold til både på vegne av deg selv og på vegne av LSK, hva blir viktig inn mot neste sesong? Hva vil du? For egen del? Ja. Nei, jeg har ikke snakket så mye med Simon. Vi har vært stort enige om at for min del har det mest om å være frisk nå, og så tar vi litt ting etter sesongen. Men hvis det blir en, også avhengig av å finne videre enn som blir trener, selvfølgelig. Men jeg er absolutt positiv til å være med videre jeg, altså. Så når det gjelder de andre, så føler jeg de må snakke for seg, egentlig. Men er det viktig, med tanke på de store utskiftene som har vært, at man beholder på en måte en del av kontinuitetsbærerne i garderoben? Ja, jeg mener det, helt klart. Jeg føler kontinuitet av en eller annen grunn alltid blir undervurdert.
i et føler man ser i lag som vinner ting og gjør det bra, så er det ofte en stamme der som vet hva som kreves og setter en på en måte, ja, altså viser hvordan ting er en kultur, og viser hvordan ting skal være, og det er alltid fint å ha med spesielt Gjermund og Garnås som har spilt omtrent alt siste 3 årene, tror jeg, og da, ja, jeg synes absolutt det er viktig å ha med de videre. For det er jo, ja, nei, ja, det er jo kulturen som har vært inne i garderoben som har skapet de resultatene, som har sørget for at man har fått spilt litt i Europa, man har kommet til cupfinale, man har 2 fjerdeplasser, nå med en litt sånn dårlig sesong fortsatt, det er på en 6. plass. Det er jo kulturen, så hvis man må passe på klubbnivå nå, at man river bort alt for mange av dem som har vært kulturbærere, så da vet du ikke helt hva du får. Og det er litt det som Marius sier, at det blir alltid undervurdert, kontinuitet, samtidig som det er alltid det alle andre peker på når man skal liksom definere en grunn til at den og den klubben har suksess. Men når den står oppe her selv, så er det litt å liksom undervurdere det skikkelig. Og det, ja, man, klubben står med et lite veikryss nå, som bare er viktig å svinge riktig. Begrepet kontinuitetsbærer tror jeg ble oppfunnet av Nils Arne Eggen i Rosenborg på slutten av 90-tallet, hvor Skammelsrud og Hoftun og Strand og disse gutta fikk da liksom merkelappen kontinuitetsbærer. Hvis du for eksempel ser på din gamle klubb, Rosenborg, så har det vært enorme utskiftninger, selv om sånn som Henriksen og Selnes har kommet tilbake da. Kanskje lett å peke på nettopp mangelen på kontinuitetsbærere som Rosenborgs fall også? Ja, absolutt. Men for å snakke litt engelsk fotball oppe, så forklart Guardiola hvorfor at City har vært så bra de siste årene. Det er fordi at trener, sportsdirektør, styre og eiere har samme visjon og samme retning. Litt sånn tror jeg alle klubber som gjør det bra, der er alle er forent om en vei man skal gå og gjøre det. Mens klubber som gjør det dårlig, så begynner man gjerne å verne om sine egne interesser. Litt det samme som jeg følte i Rosenborg, at da det gikk bra der, så var alle enige om, ok, der er veien, vi gjør det sånn, sånn er kulturen, sånn skal vi til oss, og så går det litt motgang, så begynner det å bli nesten et sånn politisk maktspill, og da er det ikke lange veien til avgrunnen, skal jeg si, så at helt fra styret her nå, og gjennom da trenerteam mot spillere, så har det vært en bred enighet de siste årene, så må jeg, noe man må fortsette å. Det ble også da en bakke ut og en bakke inn på trenersiden tidligere i sommer, Marius. Hvordan har det vært for din del? Nei, altså for min del så var det, synes jeg, det har slått positivt ut for så vidt. Jeg synes Geir Bakke virket litt lei på slutten, og det var kanskje derfor det ble som det ble også. Så Marius og Eirik har kommet inn med god energi og, ja, bidratt positivt, så jeg er happy med at de har kommet. Hvis vi tar litt på tabellen, så er det vel 5 poeng opp til Molde. Et Molde vi skal besøke da etter søndagens hjemmekamp mot Haugesund. De spiller en del Europacup-kamper også utover. Hvis LSK skulle vinne de 4 siste kampene, så er det vel ikke helt utenkelig at man kan klatre på den tabellen heller? Nei, absolutt ikke. Det er jo målet vårt som 4 kamper igjen. Vi går ut på for å vinne alle kamper vi spiller. Så det, Molde har fått seg noen trøkker i serien nå, så det, gå opp der og vinne, det har vært gøy da. Og skal man jo være litt skje etter sola, skje etter muligheter, så kan jo en 5. plass i Europa-kvalik hvis koeffisienten gjør at man får med en 5. klubb, og da boder den til en cupfinalen. Så det er selvfølgelig mye som skal klaffe, men man må kanskje bare gjøre det beste for å sørge for at man er i posisjon hvis stjernene havner på linje, for å si det. Absolutt. Jeg visste ikke at det var en mulighet, ja, men da er det jo selvfølgelig alt å spille for. Ja. Vi har fått noen spørsmål fra folk der ute. Lars Lomsnes stiller spørsmål til Marius. Hva synes du er den største forskjellen på LSK nå og sist du var her? Største forskjellen er spillergruppa og kulturen i spillergruppa, egentlig. Det er veldig, veldig god go i gruppa. Mange treningsvillige, mange som vil opp og frem og lyst til å få til ting, da. Og det var litt annerledes sist. Da var det litt mer sånn, ja, kanskje litt mett gjeng som ikke, det var ikke så viktig på en måte. Det er en stor forskjell, og så merker jeg jo at det er større trøkk rundt klubben, mer interesse. Se på spesielt i toppoppgjørene hvor bra ramme det er på Åråsen. Så det, ja, jeg vil si det er størst forskjell.
Marius var jo da i en tid hvor blant annet strømmen ble vel stoppet på grunn av at man ikke betalte strømregninga, så det har vel skjedd noe sånn sett i forhold til ressursene og mulighetene som ligger her. Ja, jeg måtte vel ned i lønnen etter en måned i klubben, tror jeg. Var det? Ja, så det var, var fint det. Ja. Nettopp signert og ble lovet, om ikke gull og grønne skoger, så i hvert fall at du skulle få en ordentlig lønn da. Ja. Men nei da. Thomas spør, hvilke lag tror du rykker ned fra Eliteserien? Det tror jeg er Ålesund. Så tror jeg det er hvem er det som er nest sist nå? Sandefjord. Sandefjord, ja. Med 22 poeng. Ja. Vålerenga 24, Stabæk 25, HamKam 27. Nei, jeg tror egentlig det blir som det er nå, jeg. Nei, jeg mest har jeg feeling på. Sandefjord og Ålesund er også Vålerenga på kvalik. Ja, jeg tror egentlig det. Hva tror du? Ja, jeg er jo snåsammen da, etter... Ja, vi må jo ta det. Fula ekstra sist. Pål André Helland sitter her med Martin Ove Roseth som gjest, ja. Og han tipper da Roseth-skåring på hodet og 2-0-seier til Lillestrøm mot Vålerenga. Nei, ikke dårlig. Så ditt tips vektes med... Det er jo synd at jeg ikke har klart å spytte inn noen kroner på Oddsen akkurat det, for det hadde gitt ganske bra betalt. Nei, jeg tror jo at Vålerenga kan gå rett ned. Ålesund er rett ned. Sandefjord har et helt ålreit program. Har okay, ikke Sandefjord det enkleste programmet egentlig? Jo, har et ganske enkelt program. Så jeg tipper Ålesund, Sandefjord... Nei, Ålesund, Vålerenga, Sandefjord på Kallik. Og så kan Sandefjord fort ryke i Kalliken. Ja. Ja, for både Kongsvinger og Kristiansund, som kanskje ser sterkest ut på de kvalik-lagene nå, det er ikke noe enkel oppgave for et elitserielag det der? Nei, det er det ikke. Og det er jo sånne kamper der, som regel så vil jo elitserielaget være et knepp bedre på papiret, men du har det der med alt å tap kontra alt å vinne opplegget som en vesentlig faktor i sånne enkeltkamper. Ja, det som også selvfølgelig blir spennende i nedrykkstriden, altså hvis vi skal snakke litt om den, er jo at det er en del interne oppgjør her. Altså Vålerenga, Stabæk, HamKam, Vålerenga, Stabæk, Sandefjord, i hvert fall, som sikkert blir veldig avgjørende, skulle man tro, for totalen her. Ja, helt klart. Altså, det er en nerve som jeg er glad ikke har vært med på nå litt for mye. Og var med litt på en gang med Hødd en gang i tiden. Der, vi feiret et 4-0-tap på Aspmyra mot Bodø/Glimt i Obos-ligaen, for da berget vi plassen fordi at Alta slo Tromsdalen eller noe sånt. Så de allerede var ned. Men det er glad at man slipper unna. Det er det verste jeg hører der, altså. Ja. Absolutt. Vi har et spørsmål til Marius, og det er vil du forlenge avtalen med, eller var litt innom det i sted da, men ønsker du å bli i LSK? Ja. Ja, så får vi se når det er ikke noe tilbud på bordet nå, så vi får se. Ja. Vi får håpe at Marius spiller bra resten av sesongen og blir med videre, for det er utvilsomt en spiller som har mye mer fotball i seg. Et par ting til, også i forhold til søndagens kamp. Ivar Fredriksen, en av Norges mest fargerike dommere og æresmedlem i LSK, døde faktisk 22. oktober, den dagen vi spilte mot Vålerenga, og det blir ett minuts applaus for Fredriksen før kampen mot Haugesund. Og hvis kanskje du og din bedrift har lyst til å bli med på VR LSK-kampen, så er det ingenting som er hyggeligere enn det. Deler av inntektene går til å feire julaften for de som fortjener det her på Åråsen onsdag 20. desember. En veldig fin happening som vi også hadde i fjor, som var veldig, veldig populær, og en fin greie der. Gå inn på LSK.no og les mer om det hvis du ønsker det. Hvordan skal du feire jul? Nei, det er jo sånn vanlig julaften, er ikke det? Som, Hjemme? Ja, du legger det på julaften. Ja. Nei, det blir vel for første gang hos Svigers, tror jeg. Ja. Så det er i Trondheim. I Trondheim, ja. Så det blir bra, da. Ja, kanskje, ja. Du skal kanskje feire i Trondheim også, eller? Eller Kyrksæterøra? Ja, en eller annen plassen, det er noe ikke så langt unna uansett. Nei. I Trøndelag blir det. I Trøndelag blir det, ja. Men det er ikke, sesongen er ikke helt slutt enda. Da. Vi minner om at det er da bortekamp mot Molde, så er det hjemmekamp mot Odd, og så er det siste seriekampen borte mot Sandefjord, Pål. Vi ser jo at noen Vålerenga folk og folk der ute allerede nå prater om et mulig scenario der LSKs, eller Vålerengas skjebne ligger i LSKs hender, og hva vi gjør mot Sandefjord. Hva tenker du om det mulige scenarioet der? Ja, det er jo helt klart en tematikk som vil tilta hvis det der blir mer og mer aktuelt. Da. Og så er det jo sånn verden er skudd sammen at folk vil jo gjerne være konspiratorisk på at blir det, altså at det blir et straffespark da, som skjer i sånn hver femte, sjette, sjuende kamp i snitt, så det er usannsynlig at det vil skje.
så vil jo folk spekulere om det blir om det gjøres med vilje, men det har jo vært spillere selv, og kjenner jo guttene i garderoben og vet jo at når det, de går inn på de der fire hvite linjene, så har de lyst til å vinne. Da er det barnet igjen, da går ikke å spekulere så mye. Og så er det jo sånn at det er en skadefryd på å få Vålerenga ned, og så er det jo, da mister du to derbykamper. Så du må måtte, ta litt med begge tungene, så det tror jeg ikke blir et problem, og så tror jeg for folk også at det kan skje ting som vanligvis skjer i fotball uten at det nødvendigvis trenger å være en måtte, vond tanke bak det. Ja, og for ikke dette hele poenget som Paul er inne på her, Marius, det er jo ingen som går på banen uten å ville gjøre sitt beste. Nei, for meg virker det helt, ja, helt på trynet egentlig. Så jeg leste noen saker i går at man ikke har velkommen tilbake på råsen hvis man er galt, men nei, jeg synes det virker veldig rart. Vi føles bedre hvis de klarer å rykke ned på eget, helt egen hånd, vil jeg tenke. Så det er jo deilig nok i seg selv at det fokuset deres allerede er på den siste kampen. Da føler jeg ikke at de sitter med begge hendene på rattet i hvert fall ikke. Nei. Det er sant det. Vi sitter i hvert fall med begge hendene på rattet i forhold til å spille i Eliteserien neste år. For det gjør vi helt sikkert, men vi kan fortsatt bli nummer 5. Og da gjelder det å ta turen hit på søndag når Haugesund er motstander. Avspark er klokka 17.00. Så vi ser da om Marius og hans lagkamerater klarer å ta en ny hjemmeseier. Skulle ikke forundre meg at det kan lykkes. Vi ses på Åråsen på søndag.